Klokken 12. Riktig god jul, alle værvenner. Ja, i går hadde vi med et nydelig julevær. Det var skyfritt. Det var 18-19 grader. I dag har det kommet mye skyer. Det har til og med regnet litt i natt, og det er uttrykt for en regnbyge i kveld også. Så det er ikke samme fine dagen som vi hadde i går. Synd at spanjolene ikke får toppkvalitet på været når de har fri for en gangs skyld. Ja, se her, Ole. Jeg zoomer jeg av og til i går, ser du. Det er greit å gjøre det av og til, men folk har en lens til å zoome litt vel mye inn og ut. Og. Huset vi bor i, det er midt i bildet nå. Skal panorere oppover et område som har stått utbygging i det er vel en 10-12 år. De begynte å rydde tomten. Det ble de ferige med i god tid før finanskrisen, men det har nå bare stått sånn fremdeles. Dere ser det skiltet mitt på bildet. Vi kan jo se hva som står på det før vi tar med langtidsvarslet. Se her. Det kommer, står der. Men det gjør ikke det, altså. Det kommer ikke noe her. Ja, dere ser temperaturene her. Jeg tror det er omtrent det samme i San Miguel og Salinas. Jeg tror ikke vi har noe voldsomt bedre vær her i alle fall. Og her er det regn på gang. Det er det ikke i San Miguel. God morgen her fra San Miguel. I dag er det vel første juledag. Været ser dere nå. Overskyet. Det venter mot en kanskje 17 varmegrader i dag. Vinden kommer ligge på rundt 6 meter i sekunder. Og det kommer til å bli sol utover dagen. Nå er vi jo tidlig. På morgenen så solen har ikke kommet opp akkurat i andre. Men her solen kommer i full stort. Ha en riktig god dag, og en fortsatt god jul. Og riktig god jul til alle i San Miguel de Salinas og Torrevieja-området. Nå skal vi snart se hvordan været blir i Norge, i Stavanger. Og jeg tror ikke det er så veldig godt for å si det sånn. I Stavanger er det meldt om store mengder med regn i dag. Og i morgen så skal det til og med slå over til sludd og i verste fall snø. Ole har litt problemer med kamera. Han får ikke helt til å få det til å virke sånn så det skal normalt fungere. Da. Men han har sagt han skal prøve å løse problemet i løpet av dagen, så da får vi sikkert litt lengre videoer ifra Ole. Ja, vi må ha litt julestemning, så derfor gjør vi sånn som i går. Vi tar med kaffebloggen fra i dag, for den inneholder veldig, veldig god julestemning. Dere får ha en riktig god jul alle sammen. Bottom of my heart, Feliz Navidad, Feliz Navidad, ja, god jul. Ja, den der
åpningsmelodien måtte kuttes der. Av hensyn til det som hette den frie sitatretten, hadde vi tatt den et sekund lengre, så hadde den blitt blokkert I Tyskland. Jeg skal ikke snakke så mye om Tyskland I dag, men jeg nødt for å gjøre det. For jeg har nemlig tenkt å presentere TVs julespesial I dag. Jeg har slitt litt med Tyskland. Jeg kom halvveis. Dere får se første halvparten I dag. Nå ser vi klar å bli ferdige med resten de må gå. Og det har alt med Tyskland å gjøre. Du kan se utover hele lydsporet. Så da det klint sånn glade jul og først og fremst deilig av jorden. Deilig av jorden. Hvis du spiller deilig av jorden på YouTube, da hisser du på deg tyskerne, altså. De liker ikke deilig av jorden. Da blokkerer de videoen din ved hele verden. Ja, ikke på PC-er, på mobiltelefoner og nettbrett. Så det vil si at 95% av seerne forsvinner. For det jo nesten ingen som bruker PC-er lenger. Ja, det går en organisering på iMac, da vi som har forbudt I Tyskland. Det veldig irriterende. Hele programmet dere skal se nå, så lå deilig av jorden unners glatte ut lydsporet, og nå har jeg I mange dager så det, og så slettet det. Og så hver gang du kjører den prosessen, så blir lyden mer ullen, og så legges det på støy, sånn at lyden blir I tillegg til at musikken forsvinner litt for hver gang vi kjører prosessen, så blir også resten av lyden dårligere. Og det litt synd. Men det ikke noe jeg kan gjøre med det. Det helt fortvilende, synes jeg. Og til og med en sang, så jeg har måttet tatt helt vekk. Det faktisk deilig av jorden, det. Det Katrine Ottersen som synger den, men den kom ikke med. Det rare folk I Tyskland. Jeg fatter ikke hva de holder på med. Men det om jeg har noen notater her, så så viktig at de må være før vi ser på Grete. Politiet vil ha penis for lenger, og det jo ikke noe nyhet, du. Nei, det går omtrent med nyhetene her, så det går på trollet. Når det helligdager, så det ikke nyheter, I hvert fall ikke på trollet. Det jo bare repriser. Kan ikke politikeren holde sexlivet sitt for seg selv? Vi vil ikke høre mer om perverse politikere nå. Var ikke det fra I går det, da? Jo da. Støre og Giske leier begge for egen MeToo-kanal på NRK. Ja, det var noe feil der, at det var Støre sitt perverse liv, man hadde hørt om det mer, hvis Giske sitt, men Støre, hold ditt perverse liv I fred for oss. Ikke høre om det. Kanskje det greit at det ikke nyheter å høre på NRK-trollet nå på denne siden av nytt, for det vel egentlig ikke det. Ja. Skulle det bli en muslimske terroraksjon I romhjul, og så samler de vel sammen et lite team, men jeg synes de utrolig sløve, altså, som har så lange fine ferier. Ja, nei, jeg skal ikke klage over NRK-trollet nå. Dere får kose dere med ETVs julespesial, sensurert på lydsporet. Det direkte sending dette her. Kan du tenke deg? Du sitter I august, det fremdeles ikke blitt vinter, du planlegger direkte sending. På julaften, nei, ikke på julaften, på første juledag ifra fritidsgården på Hjorto. Da skal du da samle sammen en gjeng med unger og noen folk med instrumenter, og du skal dra ut billedmikser og masse TV-monitorer og en par VB-maskiner. Du skal jo ha noen VB-innslag også.
til og med til å ta det opp på, for han skal jo sende en reprise, han skal jo ikke bare sende oss direkte. Amiga til grafikken var med, og så er det høy der. Så nå med plastiksekker og pakker inn alt utstyret i plastikk, så det ikke blir utlagt av høystøve. Og så er det 5 grader, 2 grader, noe sånt i luften. Vet du, vi satt jo der inne på loven og holdt på å fryse seg hele og prøvde å lage koselige direktesending. Ja, det ble en koselig direktesending, men vi holdt på å fryse, holdt på å si, det er vel ikke lov med denne MeToo-greien å si at vi holdt på å fryse ballene av oss en gang, for det kan vel bli tatt sånn MeToo-aktig det. Jeg får være fra Torre Verre allerede. Ja, det var jo ikke verst. Men vi skal nå først se Grete, ja, ikke bare Grete, på fritidsgården, direkte sending, første juledag, for, ja, tippe 22 år siden, kanskje bare 21, 22, kanskje 23 år siden, noe der omkring. Kos dere. Men som sagt, som dere sikkert hører allerede nå, all form for glade jul og deilige jorden og sånn instrumental bakgrunnsmusikk på trompet er fjernet. Det er synd. LTV ønsker i hvert fall god jul, selv om det ikke er lyd på. Velkommen til juleprogrammet vårt her på RTV. Det skal inneholde litt av hvert det, både for liten og stor. Det skal bli fiolinspilling, det skal bli gitar, det skal bli sang, og ikke minst skal det bli dukketeater. Nissefamilien skal vi besøke, og vi har allerede truffet på nissefar. Han er litt grann trøtt i dag, og det har vært jul. Hvordan er det med deg? Jo, da, det har vært travelt nå i julen, med alle snille barnene som jeg har besøkt. Så nå skal det være godt å sove og lage nye gaver til neste år. Men, vi skal jo holde på en stund her og vil jo takke for at vi fikk lov til å låne løa di her oppe på fritidsgården og på Jotten. Kan du love at du kan besøke oss litt senere ute i programmet da? Mens dere holder på her så går jeg og legger meg opp i høyet og så sover jeg og så kommer jeg og ser innom litt senere. Kjempefint, da sier vi takk til nissefar så lenge. Og om ikke så alt for lenge nå, så skulle vi være klar med dukketeatret. Nå er bonden dregi, så nå får jeg nyte nissegrauten min i fred og ro. På det skal smake med nissegraut. Han var varme. Ja. Jeg får lade han stå der litt mens jeg går ned på verktøylagret og koser meg med litt nissebrygge. Ja. Jeg skal bare smakke bil.
Jeg hørte noe som rissla og rassla bort i halmen. Hva kan det være? Det ikke bonden vel som kom i natt. Nei, nei, det kan ikke det være. Nei, ja, det kan være mye rart som lever her oppe på låven min. Ja, ja, der er katter, og der er ratter, og så, ja, så er det meg da. Tomtegubben, så de kallet meg her til gars. Jeg har vært her i mange år og passet på fjøs og buskap, og de gir meg nissegraut hvert år for å vise seg takksenja. Å, ja, nå skal det smake med nissegraut. Hva? Ja, dette var merkelig. Trodde ikke jeg hadde meg så mye julebrygg. Ja, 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 det var noe litt igjen til meg da. Så, ja. Å, loven sitter nissen med sin julegrøt. Så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han er så glad. For julegrøten vil han gjerne ha. Men rønsen krinser alle de små råter. Og de skråter, og de skråter. De vil også gjerne ha litt julegrøt. Og de danser, danser rundt i ring, ring, ring. Men nissefaren truer med sin store skje. Nei, bare se og kom av sted. For julegrøten min, den vil jeg ha i fred. Og ingen, ingen vil jeg dele med. Rottene, de hopper og de danser. Og de svinser, og de svanser. Og de danser grøten og de stanser. Og de står om nissen tett i ring, ring, ring. Men nissefaren er en riktig hissig propp. Og med sin kropp, han gjør et hopp. Jeg henter katten hvis det ikke holder opp. Når katten kommer, skal det nok bli stopp. Jeg røper alle rattene så bange. Ja, så bange. Ja, så bange. Og de svinser og de svanser noen gang. Og en, to, tre, så er de vekk, vekk, vekk. Ja, det var ekte nissetrim, det. Nå er jeg jammen trøyt. Jeg tar meg en nisselure. Så ja. Men jeg lurer sandelig på hvem du var som var borte i grauten min. Der var de igjen. Hørte dere det? Der var rislinga og raslinga borte i halmen. Ja, jeg tar med meg lyset og så går jeg bort og ser. Jeg vet nok, du er der. Ja, bare kom fram. Ja, kom her, du, jeg ser deg nok. Ja. Hvem er du for en, da? Meg? Skogsalven? Heiter jeg? Skogsalven, sier du? Ja. Det var sannelig ikke rare karen. Er det du som har vært i grauten min, da? Ja, det var så godt. Ja, han var det, var ikke han vel? Jo, han var virkelig god, var ikke han vel? Jo, kjempegod, ja. Nissegraut. Men, du trenger jo ikke å snike deg fram sånn. Nei, du behøvde jo bare å spørre. Det var så godt. Ja, han var god, var ikke han det? Jo, det var kjempegod. Jo, han var riktig god. Ja, men du vet det at... Nei, det er så. Det er ikke viktig, la det være. Du vet det at den som et tomtegubben sin grøt, han må danse med tomtegubben. Danse? Ja, danse, ja. Det må han. Ja vel da. For du vet de av grøten til tomten du, så du skal få danse med tomten du. Og du vet de av grøten til tomten du, så du skal få danse med tomten du. Du dul hjerten, du dul leia. Du dul hjerten, du dul leia. Så du heter jeg grøten til tomten du.
så du ska få dansa med tomten du. Och du heter jag Brauten med tomten du. För du ska få dansa med tomten du. Ja, det var morosamt. Var inte det moro? Ja, det var det så mycket moro att jag hade sedan förra julhelg. Ja, nu kan du få äta så mycket gröt du bara orka. Hör du, nu känner bonden att ja, han känner från skogen. Vi må gömma oss. Du får följa med ner till verktygskjulet. Och så får vi kosa oss med lite julebrygg och ja. Ja, haha, kom med mig. Lolo, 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 lolo. Da er vi faktisk inne i nissekroken. Vi har fått kommet rett hjem til nissemor. Hun har et fryktelig stritt her. Det er både smått og stort som skal ha grøt nå. Og ved siden av meg står det en ung kar som heter Magnus Kjellerudsveen. Han er ikke så gammel han. Vi skal snakke litt med han etterpå. Han skal faktisk spille fiolin for oss. Og det er melodien Jingle Bells, eller på norsk bjelleklang. Vær så god, Magnus. Jeg har kommet litt, Magnus. Sett deg litt her ved siden av meg. Ja, så da, du spiller fiolin. Hvor lenge har du spilt fiolin? Nesten 3 år. Hvor gammel er du? 9. Og hvordan har du begynt, og kom du på å begynne å spille fiolin, er du? Er det far og mor og søsken som spiller også? Nei, det begynte med Martina som spilte, så hadde jeg også lyst. For Martina synes jeg var så kjekt, og så bare ble det sånn at jeg begynte å spille fiolin. Og det har du tenkt å fortsette med? Ja, jeg håper at jeg blir bedre og kan få glede av det. Det gjør du helt sikkert. Kjønner det var kjempefint det. Men du kommer tilbake igjen senere i programmet vårt, og da skal vi høre, var det Dvorak? Ja. Vi gleder oss til det. Da skal vi i gang med litt mer musikk, gitar, stilt og roligt. Det er Bente Kvalsund og Kjersti Iversen sammen med Harald Sødeberg som nå skal ta oss med en rolig stund. La oss nyte det. Ved siden av meg har det ramlet ned en liten nisse. Hallo? Er du våken sånn på denne tida av døgnet? Har du fått deg noe mat? Har du fått deg noe mat? Stum var han. Og en stum nisse det er der. Hva heter du i hvert fall? Mikkel. Mikkel heter han. Ja vel. Så her går beina som bare. Det trodde du hadde sprunget nok nå i jula og greier og gjennom med det andre. Vi skal over til en annen nisse.
Han som bodde sammen, eller var bodd i nærheten av snekker Andersen. Og Ellen Johannesen skal faktisk lese dette stykket nå for oss, en god gammel julehistorie av Alf Prøysen. Vær så god, snekker Andersen og julenissen. Det var en gang en far som het snekker Andersen, og han hadde mange unger, slik som farer pleier å ha. Og så var det en julekveld at han lista seg ut i vedskjulet for å komme frem med julen. Og for der hadde han en julenissedrakt som han skulle ha på seg, og så skulle han inn til ungene sine. Og mens han satt der, så var ungene inne og ventet på ham. Så tok snekker Andersen på seg denne julenissedrakten, og så hadde han en kelke med masse pakker på i en pekk. Og denne dro han med seg ut på gårdsplassen, og så skulle han inn til ungene sine med den. Men akkurat denne julekvelden så var det så glatt. Så snekker Andersen datt så lang han var oppå kjelken og oppå sekken. Og så var det en bakke ned til hovedveien fra gårdsplassen hos snekker Andersen. Og der sklei de, nedover hele bakken. Og like ved hovedveien, der kom det en annen mann i julenissedrakt, i samme ærend. Halvvei, ropte Andersen og prøvde å styre unna. Men han så dårlig under julenissemaska, så det butta midt imot, og så ramlet jeg, begge to. Omforlades, så snekker Andersen. Omforlades selv, sa den andre. Ja, vi er nok ute i samme æren, vi, så snekker Andersen. Du har fått julenissedrakta på, du også, sa han, og så smilte han. Og så rekte han frem handa si, og så sa han, god dag, snekker Andersen. Julenissen, sa den andre. Så snekker Andersen. Ja, ja, det går jo an å tøyse litt når det er julekveld og alt sånn. Akkurat, sa den andre, og vil du som jeg, så går jeg til dine unger med dine gaver, og så går du til mine unger. Men da må du ta deg den dumme julenissedrakta. Men hva skal jeg kle meg ut som da, sa snekker Andersen. Du behøver ikke kle deg ut. Ungene mine ser nisser året rundt, men en ordentlig snekker har de aldri sett. Og hver jul så pleier jeg å si, hvis dere er snille nå, så kommer Andersen om julekvelden, og jeg reiser rundt med gaver til alle menneskeungene. Men det har jo aldri falt deg slik, vet du, at jeg har truffet deg. Skal vi bytte slik at ungene mine slipper å sitte alene denne julekvelden også? Ja, det kan vi godt, sa snekker Andersen. Men det er bare det at jeg har ingen gaver til dine unger. Gaver, sa julenissen. Er ikke du snekker, da? Jo, sa snekker Andersen. Ja, da kan du bare ta med deg noen plankebiter og noen småspiker. Og har du ikke en kniv? Jo da, snekker Andersen hadde kniv han. Og i vedskjulet så fant han både plankebiter og småspiker. Så der ja, nå kan du bare gå i fotefara mine. Innover i skauen, så tar jeg kjelken din og sekken din og ringer på. Du bor i annen etasje, du gjør jo ikke det. Jo da, sa snekker Andersen. Og så gikk nissen opp til snekkerhuset. Og snekker Andersen gikk innover i skauen der nissen hadde gått. Han behøvde ikke gå så langt. Det var bare forbi to graner og en stein og en stubbe. Og bak stubben dukket det opp tre små nisselur. Nå kommer han! Nå kommer han! Ropte nisseungene og fløy i forveien mot et vindfelt tre som lå med rota i været. Og da Andersen kom rundt treet, så sto nissekona der. Nå kommer han, mor! Nå kommer snekker Andersen! Se på han! Er han ikke lang? Så da unger, en skulle tro dere aldri har sett folk før, sa nissekona. Men vi har aldri sett en ordentlig snekker, sa ungene. Kom inn da, snekker Andersen! Ja, du får vær så god gå inn, sa nissekona og løftet på en grein. Og Andersen bøyde den lange ryggen sin og smøg under greina og fulgte etter nissefolket innover. Og så sto han i en liten stue med steingolv, stubbestoler og mosesenger med tepper av tyttebærlyng. I den minste lille senga lå det en liten unge, og bort i kroken satt en gammel nisse og nikket med huet. Har du med deg kniv? Har du med deg plankebiter og småspiker? Gnålte nisseungen og halte og dro i snekker Andersen. Så da, Andersen må få komme inn opp for døra før dere begynner å mase, sa nissekona. Kom her og sett deg da, Andersen. Er det fremmed nisser her, peis den gamle nissen i kroken. Det er Andersen, snekkeren, ropte den største nissegutten i øret hans.
Han er så gammel, han bestefar. Han kommer aldri ut mer. Så du får gå bort og hilse på han, for da blir han glad. Jo da. Andersen, han gikk bort, han. Hilste på gammelnissen og tok den i handa. Det var som å ta i ei barkflis. Nå får du sette deg, da, snekker Andersen, sa ungene. Og vet du hva du skal lage til meg, sa den største nissegutten og smilte med bare ei tann. Du skal lage en kjelke, kan du det? En ordentlig lekekjelke? Ja, jeg skal prøve, sa Andersen. Og så gikk det ikke lenge før kjelken var i orden. Nå er det min tur, sa den mellomste gnisseungen. Det var ei lita jente som svinste med to små mutefletter. Hva vil du ha da, sa snekker Andersen. Dokkeseng, sa nissejenta. Har du dokke da, sa Andersen. Nei, men jeg får låne ungen til skogmusa iblant. Og ekornungene får jeg leke dokke med så mye jeg vil. De bare syns det er gemt å leke dokke, de. Og lag ei dokkeseng da. Og så laget Andersen dokkeseng. Hva vil du ha da, sa han til den minste nissegutten som sto og var sjenert og hadde tre fregner på nesa. Veit ikke, fiska gutten. Å jo da, han veit det nok. Han visste det før i dag. Bare si det da vel, sa de andre ungene. Murvas, hviska veslegutten. Ja, men det skal du da jammen få, sa Andersen, og så laget han snurrebass. Og så må du lage noe til han mor, sa nisseungene. Nissekona hadde stått bak hele tida og gjemt noe bak ryggen. Hirsta, unge, sa nissekona. Bare si hva du vil, jeg skal lage, sa snekker Andersen. Ja, sa kona og viste frem det hun hadde bak ryggen. Det var ei grautkleiv. Men den var så gammel og flisete og hadde en diger sprekk. Det gikk i hvert fall ikke an å spise suppe med den. Tror du du kan få skikk på denne her? Sa Andersen. Og klødde seg med tømmermannsblyanten som han hadde bak øret. Jeg tror heller jeg får lage en ny sleiv til deg. Og så tok han og spikka ut ei fin rot som han fant i utgangsdøra, og lagde sleiv til nissekona. Og da han var ferdig med den, fant han ei lang rot med en krok i toppen, og så satte han seg til å begynne å spikke på den. Men han sa ingenting. Ungene maste og spurte hva han laget, men Andersen sa ingenting før han var ferdig. Og da var det blitt en fin stokk. Vær så god, bestefar, ropte Andersen og gikk bort til gamlenissen med stokken. Og til slutt tok han alle flisene som var igjen, og så lagde han ei fin linerle som han hengte over senga til den minste nisseungen. Nei og nei, dette var stas, sa nissekona. Nå skal du jammen ha mange tusen takk, Andersen. Takk pent med unger, og kom hit og takk, Andersen. Ja, denne julekvelden, den kommer vi ikke til å glemme. Takk, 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 ropte ungene, og så kom til og med gamle nissen stavrende over gulvet med den nye stokken sin og sa tusen takk. Nå hørte Andersen noen som tusla utfor døra, og så sa han, ja vel, takk i like måte, og godt nyttår. Og så skyndte snekker Andersen ut, og dermed så gjorde jo da, de ble glade, dem. Nå venter de bare at du skal komme hjem, tenker jeg. Åssen gikk det hjemme hos meg, da? Han ble ikke redd av veslegutten min. Så langt ifra, sa julenissen. Han trodde det var deg, han. Fikk i fanget pappaen min. Ja, nå får jeg skynde meg hjem til Andersen. Og så sa han god jul enda en gang, og så gikk han. Det var begynt å snø, så det var jammen så vidt han fant igjen sporene. Og jeg ser gavene deres, da, sa han til ungene sine når han kom hjem. Men da lo de. Du har vel sett dem før, du vel? Du så vel gavene da du var julenisse her i stad? Nei, jeg? Jeg har vært hos nisseungen og lagd gaver til dem, jeg, sa Andersen. Dem bor en av, sa ungene, og lo enda mer. Og innover skogen og bortover veien, sa Andersen og pekte. Men nå snødde det enda mer, og masse, og snart var alle sporene borte, både etter snekker Andersen og julenissen. Ja, det var altså Ellen Johansen som leste om snekker Andersen og julenissen. Og jeg er ikke født på ei løa, jeg er ingen nisse, jeg har ikke nisseblod i årene engang. Så jeg har måttet tatt på meg jakka, men disse er ved siden av meg her, den ser ikke ut til å ta noe skade av kulda her oppe.
Men Magnus Kjellrudsveen, han skal underholde oss litt til, og vi skal høre litt fra Dvorak og Humoreske, og nok en gang altså Magnus og sin fiolin. Vær så god, Magnus. Magnus Kjellrudsveen, en gutt på 10 år som vi nok kommer til å få høre mer av. Det er jeg helt sikker på. Tusen takk skal du ha, Magnus. Nå skal du få lov til å gå og varme deg litt. Du har ikke missebo i årene, du heller. Ok, lykke til med videre fiolinspilling. Og jeg er sikker på at du kommer sikkert til oss neste jul, og du? Ok, takk skal du ha. Og... Ja, nå ser jeg han nissefar. Han er litt trøtt i øya nå, men lurer på han ikke er på vei inn her. Ja, du får komme inn. Nå får du jammen gjøre plass til nissefar. Mikkel, sett deg der borte. Sett deg på hjørnet der borte. Eller der nede. Sånn, ja. Så kom han far inn her. Nå har du fått sove litt, eller? Ja, jeg har sovet bare litt, men jeg må nok sove mer i dag etter all den slitmaten. Ja, det er ikke så lenge før vi skal trekke oss tilbake her, så du får kose deg litt med kona di, for det ser ut som... Ja, hvor mange er det dere har? Ja, 2, 4, 6 stykker smått og stort. Det lammer litt å gjøre det. Å, ja, det ligger mange oppi øy og sove opp. Vi har ganske mange av dem. Jo, det er løye med de nissene, du. De er så koselige. Men vet du hva vi skal? Vi skal faktisk til Krabat barnehage. Og da skal vi se litt fra Lucia-feiringen. Solen har gått med meg, skyggen er frua. Oh!
Noen gang skal vi få noen melodier å varme oss litt på her. Det er kaldt. Sin tusen takk til de ungene som holder ut her. Det er ikke så lett å håndtere disse strenge instrumentene helt stive i hendene, men Harald Sødeberg og hans to elever skal få fremføre melodi til, og det er Bente Kvalsund og Kjersti Iversen. Så jeg bare sier vær så god til dere, ja. Vi skal snakke litt med disse to jentene som har vært med og underholdt oss i vårt juleprogram. Kjersti Iversen, hvor gammel er du? 10. 10 år, ja. Og hvor lenge har du spilt gitar? Dette gikk jo strålende. 2 år. Er det Harald som har undervist deg hele veien? Nei. Nei, hei. Hvorfor begynte du å spille gitar? Hva var det som var så fryktelig spennende med det da? Mamma meldte meg på. Var det mamma som meldte deg på, ja. Gjelder det Bente ved siden av deg også? Var det mamma som meldte på deg også? Nei, far mener å spille gitar. Å spille gitar, da. Hvor gammel er du? Litt, gjerne litt nærmere mikrofonen, så vi kan høre hva du sier. 10. Går du hos Harald og spiller? Ja. Hvor lenge har du spilt, sa du? Siden 3. Kom ut og fortsette med dette. Er dette her en av de verste jobbene du har hatt? Jeg vet ikke helt. Ja, her er det kaldt, men vi skal til et sted hvor det er veldig varmt, både kroppslig og sjelig og i det hele tatt. For RTV tok seg nemlig turen ned på varmestuen til Gerd og Evald Høyland før jul. Der hjalp vi til med litt pynting, og så fikk vi spise grøt sammen med Gerd og Evald og noen av guttene. Så jeg tror ikke jeg sier mer, følg med selv. Nå var vi her på varmestuen igjen, men nå var det jo ekstra koselig her, for nå går det mot jul, og det ser ut som freden har lagt seg til her. Du serverer grøt, og du har pyntet. Er du sliten nå? Nei, jeg er god hjelp. Det er sånn som av meg, som bare fyrer rundt og roter? Nei, vi kom jo på, vi skulle bare kose oss, og jeg klarer jo det, jeg gjør det klart at dere kommer. Så noenlunde hjelp, så har vi pyntet litt når dere kom til oss. Det var skikkelig koselig å være her i dag, så jeg kan godt tenke meg hvordan det er på julaften og sånn, når folk kommer. Hva er det du disker opp med i jula? Ja, jeg tror det skal være en liten hemmelighet på julaften, altså, for jeg er ikke helt sikker, men det blir noe skikkelig godt, altså. Kanskje pinnekjøtt og kålrabistappe eller ribba. Nå røpte jeg det jeg skulle gjerne ikke gjort. Men... Ja, men du, det gjør jo ingenting, det, vet du, for når folk sitter hjemme og ser på oss nå, så har det vært julaften, for vi jukser litt. Vi gjør sånn som hun kokka, vet du, på TV. Hun jukser alltid litt, så hun har jo alt klart. Hun må, vet du, det må jeg juksa litt, men jeg har vært litt tidlig ute her på varmestuen og gjort litt tidligere jul da, for folk, for å få med dette her i juleprogrammet vårt. Vi synes jo det at... Dere fortjener jo en plass i det programmet, sånn som dere kaver hele året. Hvordan har det vært i 95? Føler du at dere har fått god hjelp, og at folk forstår at dere gjør en god jobb selv? Ja, det må jeg si. Vi har fått en voldsom respons, både fra foreninger og lag og butikker. Og i dag kom jo Fred Hansen med masse gode mat. Det var chips, og det var jus, og det var sjokolade, og... Den sjokoladen gjemte du godt på meg når jeg begynte å smatte og slike meg rundt munnen. Tok ja. Ingenting til henne? Nei, den har jeg gjemt, for den tar ikke på fradet før julen. Jeg skal ikke ta en sjøl engang. Jeg har jo sagt at jeg skal komme en tur i jula. Jeg tar med ungene og drikker kaffe og kommer og besøker dere, for jeg tror at folk der ute i gata, folk ute blant de tusen hjem, de kan godt ta ungene med seg, komme en tur ned her, ta med seg en pose med noen pepperkaker, en pose med kaffe, og ta de med ned her, og så føle den varmen og den mottakelsen. Det tror jeg ikke en eneste unge i denne verden hadde hatt vondt av. Det tror jeg absolutt, for det er at de er veldig fine gutter når de kommer. Og hvis det er noen som lager på, så tar de alltid hensyn hvis det er unger med. Og jeg tror at hvis det hadde vært unger, ja, så hadde de... Jeg synes det hadde vært gøy.
For julen er for ungene, ikke sant? Og jeg er sikker på at de ungene vil ikke gått etterpå. For de er veldig snille når det gjelder unger. Ja, vi gleder oss i hvert fall. Så nå skal vi overlate denne tronen. Dere har fått nye møbler her, og det ene med det andre. Det er jo så flott. Og jeg, vet du hva, jeg må få lov til å si det. Altså, jeg lovte jeg skulle si det at vi hadde hatt gløgg her. Og så har vi spist kaker. Vi kan si hvor de kakene kom fra. Jo, det kan du godt gjøre. Det er ungene dine som har bakt dem. Og de var bare nydelige. Du fikk ikke noen raserianfall etter å ha det spist dem? Langt ifra. De var stikk motsatt. Ja, men jeg vil i hvert fall få lov til å rette en takk da, til Prix på hinna som ga oss gløgg og pepperkaker og sånn. Og en annen ting, nå skal vi overlate denne stolen her til gemalen. Nå skal vi snakke litt med Evald. Evald, trenger vi ikke å si noe nærmere etternavn. Nå kjenner jo folk dere såpass godt etter at dere har deltatt en del på RTV og ute i media. Jeg skal si dere har fått ganske mye medieomslutning dette året her som har gått, men det trenger dere kanskje også. Ja, det er jo veldig kjekt at folk har oss i tankene. Jeg synes det gjør oss at vi kan gjøre en bedre innsats på det vi holder på med. Og det sier jeg at dette her arbeidet, det gleder oss kolossalt mye på grunn av vi får gjøre det rene, de vasker seg, og vi har klær til dem. Så jeg synes alt er perfekt. De får mat og suppe. Så kvelder nå i 95 kommer her, så det oss i TV, fotballkampen, Rosenborg. Og så jeg synes det har vært en vellykket år som har gått gjennom. Jo, om du har noen ønsker for neste år, 1996, har du noen spesielle ønsker for hva som kunne ha skjedd der, hva som kan komme til å skje, hva dere trenger for eksempel? Ja, sånn så også nå, så vet ikke jeg, det er ikke noe sånn på det materialismen og sånn noe jeg er nøkteren og tar det nøkteren. Men selvfølgelig så hadde det jo vært noe for oss også at vi kunne fått en annen plass å være. Og at vi kunne fått vår egen til å stelle med. Det hadde vært mye kjekkere. Og vi får jo noen av disse her utliggerne med oss av og til når de er så passer jeg til at de kan gjøre noe. Så og vi formaner de og snakker med de og prøver stadig vekk. Du kan si at det gjerne blir gjerne en masing, men jeg synes det at vi må ikke gi opp. Vi må stadig vekk minne de på hva de lever med og hvordan de selv har det. De har det ikke så godt. Vi har sett truffet en del gutter og jenter i løpet av den dagen som vi har vært her i dag. De har kommet, og de har gått, og de har spist, og de har dusjet, og de har stelt seg. De er veldig rolige, veldig behagelige, høflige mennesker, dette her. Det må være det at de ble mottogen med vennlighet. Og de har jo ingenting å krangle med, eller noe sånt. Hvis de er litt dårlig tumør, eller noe sånt. Vel, så går det jo an å holde med deg i det, at det er rett det du sånn, sier. Og med hjertet med deg, kan du si, og får deg i godt humør. Det er det som er viktigast da. Det er liksom ikke det at vi holder på retten vår, at det er sånn og sånn skal det være. Her skal de få lov til å være seg selv, og gjøre det de vil, og føle at de er hjemme. Du har en tass på fanget her, det er han Gibson. Han går jo inn i inventaret her, dette er Gerd og din sin. Han er sjalu han når jeg sitter og snakker med deg. Stemmer det, han liker det ikke. Han vil helst ha meg alene. Ja.
Kan vi ønske god jul kanskje til seerne? Ja. Lykke litt på mikrofonen. Ja, ja. Er du så sjalu når jeg snakker litt med han far? Du, det ser ut som han har det veldig godt. Han er god trent. Han har det godt, han. Får vel litt av alle som kommer innom og smaker litt her og der? Ja, ja, dem er det. Er det liksom maskotten til gutta og jentene, dette? Ja, han er snill, da. Han vil helst stoppe på fanget på dem og at de klapper han. Han er veldig uskjemt på den måten. Hvis de ikke de klapper han, så begynner han, så kneger de på låret etter de, eller neven for å få dem til å klappe han. Koselig en liten tass. Ja, det. Men da, Eva, får vi bare ønske dere et riktig godt nyttår, og så kommer vi tilbake igjen sånn ut på nyåret da, for vi må jo holde kontakten dette her. Ja. Ja, jeg er helt enig. Jeg synes det er bra. Og jeg også vil takke byens befolkning og handelsland og Lionsklubber, foreninger og lag. Den vanlige befolkningen, alt det de har gjort for oss, så vil jeg rette en tusen takk. Nå befinner vi oss på løa på fritidsgården på Jotten. Og det ikke du visste, det var vel kanskje det at det her bor det massevis av nisser. Men barnehagene rundt omkring hadde jo også en del nissetilstellinger før jul. Og vi skal nå til Krabat barnehage, ned på avdelingen 0-3 år, og se hva de gjorde før jul. Klassisk gitarspill. Det er nydelig sånn etter jula når vi har masa og kava stridd så fælt. Handla og spist oss halvt for derve. Erlend Kristensen heter en gutt som sitter her borte med gitaren sin. Og mens han spiller så skal jeg kose meg med litt grøt. Vær så god, Erlend. Thank you.
dag er det vel første juledag. Været ser dere. Overskyet. Det venter mot kanskje 17 varmegrader i dag. Vinden kommer ligge på rundt 6 meter i sekundet. Og det kommer til å bli sol utover dagen. Nå vi jo tidlig. På morgenen så solen har ikke kommet opp akkurat det enda. Men solen kommer i full styrke. Ha en riktig god dag, og en fortsatt god jul. God jul, Ove. Det var jo imponerende så lyst det var hos deg da. Dette her er jo faktisk tatt her i Merida minst et kvarter etter at du sendte den meldingen. Så mørkt det der her. Så man får se på været litt senere herifra. Ja, da klokka blitt 55 minutter over 12. Resten av denne julesendingen til TV, den skal jeg nå se om jeg kan få klippt vekk musikken på til i morgen. Men jeg må som sagt fjerne hele huden Katrine Ottersen som synger Glade jul. Det er jo synd, for det er jo en fin sang, en fin stemme hun har. Noen som har peiling på hvordan det ble med henne som artist. Ja, nei, det er vist langt nok dette her. Det begynner å bli trollskolt, det på seg. ja. Skal vi ikke bare ta og slutte med en video som du garantert har sett? Skal vi si at jeg tror det må være den mest distribuerte videoen på Facebook noensinne. Jeg har fått den sikkert 50 ganger fra forskjellige folk. Men jeg skal vel ikke klage på folk som sender julehilsener da. Det ikke noen grunn til å klage på det. Det hadde vært kjekt med 50 forskjellige videoer, men jeg vet jo at alle kan ikke lage sin egen. Så jeg vil bare avslutte med den. Jeg ønsker alle sammen en fortsatt riktig god jul og riktig god julefeiring. Så kommer som sagt del 2 av RTVs julespesial i morgen. Erikssons julestue, den har jeg også begynt å jobbe litt med lyden på for å se om det går an å få til noen ting der.
Men det ser nå veldig vanskelig ut da, men jeg får se i romhjul. Det går an å søke på YouTube også. Søk etter RTV Jul, søk etter RTVs julestue, søk etter RTVs julespesial, søk etter RTV Jul på kvadrat. Det utrolig mye dere finner. Søk etter TV Rysk Jul, eller Lanternen Direkte. Lanternen Direkte på julaften, den var bra, den kan jeg anbefale, den var skikkelig bra. Men det ting som blir alt for komplisert å få med her i kaffebloggen, for det inneholder så mye originalmusikk, så det blir forbudt i Tyskland, og så har du det gående. Ja. En del av dette er faktisk ikke forbudt i Tyskland, så du kan se det på din egen mobiltelefon allikevel. En god del må du se på PC, men søk og se. Dessverre er nok det meste sånn at du må se det på PC eller iMac. Forstår nå det problemet den som kan. Men nå skal vi iallfall slutte av med denne her julehilsen, som den mest sendte julehilsenen i hele, jeg vil si, Facebook sin historie. Jeg tror ikke det kan være noen video som mer og masse sendte enn den som kommer nå. Riktig god jul! Ja, det fremdeles et minutt igjen til klokka troll på nytt. Så da tenkte jeg kunne vise hvordan det ser ut her, når solen har i hvert fall kommet litt opp da. Det ser faktisk ut som det har regnet i natt. Det jo ikke noe særlig kjekt å se. Oi, oi, oi. Skal det regne i dag? Ja, ja. Skal vi ikke bare se en videoblogg? En par dager gammel videoblogg, så får dere bare ha en fortsatt god jul. Ja, hola amigos. Nå vi oppe på Barra Ludei for å lage en video fra den nye utstillingen deres. Som en utstilling i stort format. På veien opp her til så kom jeg forbi en liten park med flere av disse her triminstrumentene som mange har lyst til å se litt av. Dette en veldig liten park, så det veldig få av triminstrumentene. Nå skal vi inn og se denne utstillingen, men vi tar den offisielle versjonen fra RTV Merida med intro, logo og det hele. God fornøyelse!
if you don't have any art, you're pretty much lost. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. Skal tape.